Hallo, velkommen til denne videoen om fakturering i TrippelTex. For å fakturere i TrippelTex så er det egentlig veldig enkelt. Man trykker på faktura her, og trykker på ny ordre faktura. Da kommer man til dette vinduet her, og har jeg laget en kunde her som heter Ola Nordmann. Hvis det er en ny kunde for eksempel, så trykker du der. Trykker på plussen, velg om kunden er privatperson eller organisasjon. Hvis det er en organisasjon, så kan du fylle ut organisasjonsnummer her. Trykke på denne knappen, og så vil resten bli fylt ut. Det er egentlig veldig rett frem å fylle ut dette skjemaet her på kunde, så jeg kommer ikke til å gå detaljert igjennom det. Det eneste jeg kan nevne er at på e-postadresse så kan det være lurt å fylle ut sin egen e-postadresse, sånn at fakturaen blir sendt til deg selv. Fordi at vi har opplevd at en del fakturaer havner i søppelfilteret på en del e-postadresser når det sendes automatisk fra TrippelTex. Så tipset mitt der, det er å sende det til egen e-post, og så videre sender du mailen fra din personlige e-postadresse. Da unngår du at det havner i søppelmailen hos mottakeren. Så ser dere her, Ola Nordmann. Nå ligger e-postadressen her inne. Hvis det hadde vært feil e-postadresse, så er det ikke noe problem for at jeg kan endre på det. Sånn. Det er ikke så veldig mye man trenger å fylle ut på en sånn, men man kan fylle ut dato for bestilling og dato for levering. En del av dere skal gå tilbake i tid, fordi dere har gjort mange salg før dere har fått i gang regnskapet. Og da er det bare å holde sånn noenlunde innen rett tidsrom. Det er ikke veldig kritisk dette her, akkurat disse datoene. Prøv å holde til rett måned, så er det ingen problem. Videre så er det å legge inn produkt. Ola Nordmann, han har bestilt Argi for eksempel. Sånn. Da er det bare å trykke på opprett. Og nå opprettes det en ordre. En ordre er ikke det samme som faktura, så for å fakturere så må vi trykke på en knapp til. Nå kan vi forhåndsvis faktura. Og da ser den sånn ut. Hvis du har for eksempel en kommentar da, som du ønsker å legge med på fakturaen, så kan du skrive den her. Det kan være hva som helst, men du kan bare skrive takk for en hyggelig handel for eksempel. Og så trykker vi på lagre. Og ser dere at da kom den med. Hvis jeg nå hadde kommet på, oi, jeg har glemt å legge med solkrem, så er det ingen problem å legge det på nå. Så kan jeg trykke på lagre. Så den kom med også. Så kan jeg trykke på fakturering. Nå ligger e-postadressen min inne der. Så da når jeg trykker på fakturering her, så vil denne bli sendt til min egen e-postadresse. Med denne fakturadatoen, og betales på forfallsdato. Hvis dette er en faktura du sender ut som du allerede har fått betalt for, så kan du her velge at kunden har betalt kontant, eller kunden har betalt til bank. Hvis du velger her at kunden har betalt til bank, så er det viktig at det betalt til bank i denne sammenheng, det er det kontonummeret som du har registrert i TrippelTex. Så hvis ikke det stemmer overens med det kontonummeret som du har, hvis pengene har kommet inn på en annen kontonummer enn det du har registrert i TrippelTex, så kan du velge for eksempel kontant. For å sjekke hvilke
kontonummer du har i TrippelTex, så kan du trykke her. Så går du på selskapsinformasjon. Og lenger ned på denne siden her, så vil dere finne kontonummeret. Siden jeg legger denne videoen ut på nett, så vil jeg ikke scrolle ned og vise akkurat hvor kontonummeret finnes, men finne det med å trykke på selskap og selskapsinformasjon. Ja, tilbake til fakturering. For de fleste, så når dere sender ut faktura som er på en måte for nylige kjøp, som dere ikke har fått betalt for ennå, så er det å betales på forfallsdato. Det er heller ikke noe problem å velge den, og så gå direkte i fakturaoversikten og registrere fakturaen som betalt. Det kan jeg vise etterpå. Så trykker vi fakturering. Og nå står det at en faktura er blitt sendt på e-post. Så kan jeg gå på fakturaoversikt for eksempel, og trykke der. Eller jeg kan trykke der, og fakturaoversikt. Det er det samme. Her ser dere jo min fakturaoversikt. Her ser dere en del fakturer som ikke har blitt registrert som betalt ennå. Det er fordi at jeg ikke har vært inne på nettbanken og sjekket kontoutskriften for den kontoen da. Mest sannsynlig så er alle disse her fakturaene betalt. Men jeg har ikke gjort avstemmingen ennå. Men hvis jeg nå hadde sagt da, at denne fakturaen her, som jeg har sendt ut, den ble betalt. Så markerer jeg den. Trykker på betaling. Og så igjen kan jeg velge betalt til bank. Da er det viktig, som sagt, det betalt til bank, det er det kontonummeret som du har registrert i TrippelTex. Hvis det er betalt til noen annen konto, så kan du velge kontant eller betalt til privatkonto. Er det satt inn på bankkonto, så er det noen fordel å velge denne privatkonto. Og så velger du hvilken dato denne innbetalingen skjedde. Sånn. Nå er ikke dette er jo bare en fiktiv faktura, så da kan jeg samtidig vise hvordan man gjør hvis man har gjort feil. For jeg vil jo fjerne denne fakturaen fra regnskapet mitt, for dette er jo bare tull. Det jeg gjør da, det er at jeg har fortsatt denne her huket av, og så trykker jeg på kredittnota. En kredittnota er egentlig det samme som å nullstille en faktura. Da sender du ut en tilsvarende faktura, bare at beløpet er minus i stedet for i pluss, sånn at det går ut i null. Så da velger jeg en kredittnota på den, og der er fakturaen vekk. Ok, det var litt kjapt om fakturering og hvordan man registrerer innbetaling.